Ja, ja, ja. Vi gikk jo på nikkers, ja. Og her gikk vi med nikkers. Ja, vi visste ikke om gangen, ja. Her jobbet motorsager, ja. Reste rundt på messer og det. Så det var Harald Grønningen var med, og Ole Elfseter. Så vi reste litt rundt der på messer da, og pratet om motorsager da. Hesten heter Nessegaloppen, for langrenn etter det, og så vann det langrenn, så fikk en hest.